Through the years, I've been very passionate to know. Og gjennom årene så har jeg hatt en lidenskap til det å vite. Naturally, I'm a very curious person. Og naturlig sett så er jeg en ganske nysgjerrig person. Americans say curiosity kills the cat. Og amerikanerne sier jo at nysgjerrighet, det dreper katten. But in my case, my curiosity has brought me to God and sort of always made me expand my boundaries of knowing God. Men min nysgjerrighet, den har gjort at jeg har nærmet meg Gud og fått utvide mine grenser, mine perspektiver. I always wanted to understand why this or why that. Jeg har alltid vært på søkenhet og stilt spørsmål hvorfor det, og hvorfor det, og hvorfor det. Like a child, I never pretended that I know, and I always asked, but what about this, why that? Og som et barn så har jeg alltid vært sånn at, ja, men hvorfor er det sånn, og hvorfor det, og hvorfor det? Those of us who are parents, we're not bored by the questions of our children because they don't know the world, and they ask questions that are funny to us, but they mean everything to the children because they don't know. Og som foreldre så blir vi ikke forstyrret av våre barns spørsmål, for de kjenner ikke til hva som finnes i denne verden, og alle disse rare spørsmålene som de kommer med til oss som foreldre. So there's a great story in the Old Testament about a patriarch called Jacob. Det er en fantastisk historie i Bibelen, i Gamle Testamentet, om en patriark som vi vet heter Jakob. And Jacob, who was renamed Israel, became the patriarch whose character was imprinted in the character of Israel as people. Og Jakob som patriark, hans vesen og hans patriarkiske stilling, den gjenspeilet seg i hele Israel som nasjon. Think about this, the people of Israel Tenk på det her, at Israels folk are always called the children of Abraham. Blir alltid kalt for Abrahams barn. But they actually bear the character of Jacob. Men de i utgangspunktet, de bærer jo egentlig Jakobs karakter. See, Jacob was a person who was always challenging the boundaries. Og Jakob, han var jo en person som alltid utfordret grensene. And so there's a story when he fights with an angelic person. We don't know whether this is Yahweh himself or that is an angel. Og det står jo da om Jakob at han hadde en slåsskamp, en fight, med et englevesen, eller vi står jo ikke om det var Jahve i seg selv. So Jacob is fighting with this divine person all night long, requiring the name of that person. Og han kjemper jo mot dette vesenet hele natta, og bare krever hvem denne personen? So tell me your name. Og sier, fortell meg navnet ditt. Bless me. Velsign meg. And then at the end, he doesn't know the name of the person. Og på slutten av den fighten så vet han jo ikke navnet på den personen. He has a twisted ankle. Han har jo fått, got a twisted ankle. Han har jo fått, or a hip. Or a hip, yes. Hofta hans ble jo slått ut av ledd og skadet i den fighten. And he was blessed. Men allikevel, han ble velsignet. And he became a father of 12 sons that became the patriarchs of the 12 tribes. Men han ble jo far til 12 sønner som var da grunnstammen i Israel. The land of Canaan was given to him and his sons eventually. Og Kanans land ble jo gitt til ham og hans sønner. But see, Jacob is the symbol of the curious person. Jakob, han et symbol på en nysgjerrig person. Who wants to know. En som gjerne vil vite, en vitebegjærlig person. And who is ready to fight with God to understand. Og en som villig til å kjempe med Gud og mot Gud bare for å forstå. And let me tell you, God is not unhappy with people who wrestle with him. Og Gud, han synes det helt greit at folk fighter med han for å vite. So basically, the theological study or study of theology is wrestling with God. Så et studie i teologi, det egentlig at du fighter med Gud.
So we basically ask questions, and theology provides them. Og I utgangspunktet så stiller vi spørsmål, Så- og teologi det som gir svar. I first have to define the terms. Theology is the study of God. Ja, vi må bare definere noen terminologi her. Teologi, det Study of God. studie om Gud. It comes from theos and logos, which means words about God or word about God. Det kommer fra ordene theos og logos, og som betyr ord om Gud. So basically the Bible is a theological book because it contains words about God. Så I utgangspunktet så Bibelen en teologisk bok, for den inneholder ord om Gud. And today I want to start reflections from one of the books that are contained in the New Testament. Og I dag så skal jeg inn I en bok som I det nye testamentet. And I want us to see what is the theology of that particular book. Og jeg vil gjerne inn I det og vise dere hva det som teologien I denne boka. What are the words about God that this book will teach us? Hva ordene I den boken som står der og som vil lære oss og fortelle oss hva det if you need a title for this subject or Så for this lesson, dersom du trenger en titel for denne undervisningen her, it goes like this. så det sånn som det her. Jesus and the temple according to the Gospel of John. Jesus og tempelet ifølge evangeliet etter Johannes. Jesus and the temple Jesus og tempelet according to the Gospel of John. ifølge evangeliet til Johannes. Altså Johannes evangelium I det nye testamentet. Jesus in the temple according to the Gospel of John. I'm abbreviating here. Ja. There are 4 gospel records written in the Bible, in the New Testament. I Nye testamentet så kjenner vi til 4 evangelium. 4 gospel stories. 4 evangeliske fortellinger. Now, you have to understand that there are no 4 gospels. There's one gospel. Du må forstå at det I utgangspunktet ett evangelium. But there are 4 narratives. Men det 4 forfattere. There are 4 stories about the gospel. Det 4 forskjellige historier om evangeliet. Now think about this. The Gospel of Mark starts with the words. Tenk på det her, at Markus evangelium begynner slik. The Gospel of Jesus Christ. Evangeliet om Jesus Kristus. So basically, there is no Gospel of John or Gospel of Luke. Så det jo egentlig ikke et evangelium etter Markus og et evangelium etter Johannes. Because actually gospel is the Greek word evangelion means the good news, the good word. Så evangelium betyr jo egentlig bare gode nyheter på gresk. And basically this good word has to do with the gospel is about Jesus Christ. Evangeliet jo om Jesus Kristus. So this is how Mark begins, the beginning of the gospel about Jesus Christ. Og I Markus evangelium kapittel 1 så leser vi begynnelsen til Jesu Kristi, Guds sønns evangelium. So basically Jesus is the good news. Så I hovedsak så det Jesus som de gode nyhetene. Jesus is the good news to the sick people. Han de gode nyhetene til de syke menneskene. Because he heals them. For han helbredet dem. Jesus is the good news to the poor because he gives them hope that one day they will inherit the land. Og han også de gode nyhetene til de fattige, for han gir dem en arv at de skal arve landet. Jesus is the good news for the prostitutes and the tax collectors. Og han har også de gode nyhetene for de prostituerte og skatteinnkreverene. Because he gives them chance to restart their lives. For han gir dem muligheten til å begynne sitt liv på nytt. Jesus is the good news to the pagans who believed in the false gods. Og Jesus de gode nyhetene til hedningene som trodde på de falske Because he gudene. reveals them the true God. Fordi han åpenbarer jo den sanne Gud for dem. Jesus is the good news for all the people because they are sinners and through him they can be forgiven.
Og Jesus de gode nyhetene for alle mennesker, for gjennom dem så blir deres synder tilgitt. That's why we don't have 4 Gospels, but we have 4 Gospel narratives. Det derfor vi ikke har 4 evangelium, men vi har 4 forfattere. Now, Jesus is the Gospel. I'm emphasizing this again. Jeg må gi bare uttrykk for å understreke at det Jesus som evangeliet. But why do we need 4 narratives? Is one narrative not enough? Men hvorfor trenger vi 4 forfattere? Det ikke nok med 1 forfatter? See, this is a question that was raised very early on in the early 2nd century. Og dette et spørsmål som ble tatt opp ganske tidlig, allerede på det år 200. There were some heretics called Gnostics that said, well, the fact that the church has 4 Gospels, 4 stories, shows that none of them is complete or genuine. Det var noen hyklere som vi kalte for gnosister, please say again. The Gnostics said, since you have 4 narratives, that Siden du har means 4 that forfattere, none of them is perfect, none of them is full, Ja. none of them is genuine. siden dere må ha 4 forfattere som skal gjengi en fortelling, and none of them. Is genuine. Så derfor ingen av dem ekte, So they sa say, gnostikerne. we offer you one true, genuine, full gospel. And they said that. They said Ja, to så the og church. gnostikerne fortalte da kirken at vi gir dere ett fullstendig komplett evangelium, sa gnostikerne. But you see, why do we need 4 narratives? Men du forstår, hvorfor trenger vi 4 forfattere? Because one person can make a mistake, right? Fordi vi forstår jo at et menneske kan jo gjøre feil. One story of one person can be misleading because one person can never tell the full story. Og vi må forstå det at det ikke bare ett menneske som kan fortelle hele historien, og en historie fortalt av en person kan også være misvisende. Think about this. A good judge can never make a judgment on the basis of one eyewitness story. Og du må være klar over det at en dommer, han kan ikke felle en rettferdig og god dom bare ved ett vitne. Because one person can never get or grasp the whole picture. Og det kan umulig være sånn at ett menneske forstår hele bildet. In His wisdom, God has decided to make a symphony of voices. Og in his Wisdom. I Guds visdom så det snakk om å lage en symfoni av stemmer. A symphony of 4 voices that tell the story of Jesus Christ. En symfoni med 4 stemmer som legger ut sannheten om Jesus. And only when they blend together, they constitute a fullness of our understanding of who Jesus was. Og når de da blir blandet sammen, så blir Jesus fremstilt på egentlig hvem han var. Of course, the 4 narratives were sent, or they were written for 4 kinds of people. Og du må forstå at de 4 forfatterne, det ble skrevet til 4 forskjellige slags mennesketyper. Mark wrote to the Romans. Markus, han skrev til romerne. The Romans suffered from attention disorder. They had very short attention span. Ja, og romerne de led under de hadde en liten lunte når det gjaldt oppmerksomhet. De holdt ikke lenge når de fikk informasjon. So Mark gave them a very short gospel. Så Markus han ga dem et veldig kort evangelium. And a gospel that is pumped up with power stories, with healings, deliverances, miracles all over the place. Og det et evangelium som helt fullt av mirakler og fantastiske hendelser. Matthew wrote the gospel to the Jews. Matteus, han skrev evangeliet som ble gitt til jødene. He starts with a whole list of names that do not mean much to us. Og han begynner jo sitt evangelium med å liste opp veldig mange navn som kanskje ikke betyr så veldig mye for oss. But it meant a lot to the Jews. Men det betydde veldig mye for jødene. Because this genealogy was supposed to prove that Jesus of Nazareth For han ville nettopp ved de navnet genetisk bevise at Jesus fra Nazaret is a physical ancestor of David the king. Den fysiske etterkommeren til kong David. Because great promises were given to King David. For det ble gitt ganske store løfter til kong David. About his son who is going to inherit him and the kingdom that God is going to give to David's son. Og løftene var at den sønn som skulle bli gitt til David, og det kongedømme som skulle bli gitt til denne sønnen.
And so in this gospel, Jesus speaks a lot about the kingdom of heaven. Og i Matthew, Yes. ja, og i Matteus så snakker Matteus veldig mye om nettopp dette kongeriket som ble gitt til denne sønnen. Something that was expected from the Jews or by the Jews. Og noe som i utgangspunktet var forventet av jødene å And it høre. makes a lot of sense to them. Og det gir ganske mye mening til jødene. The Gospel of Luke was written to the Greeks. Og Lukas evangelium, det ble skrevet til grekerne. It was written to Theophilus, Theofilia, det ble skrevet who til might be a Theofil, historical or imaginary person, som kan være en tenker og en historisk person, altså en forestilt person. but his Greek name tells us that he was of Greek noble origin, and he was a person who wanted to know about Jesus. Men det vi forstår ut ifra hans navn er at han var en adelig gresk person som ville vite om Jesus. So basically, gospel that is full of details, Og det er jo et evangelium som er fullt av detaljer. very thorough and very chronological, very logical. Veldig nøyaktig og veldig kronologisk. Veldig nøyaktig. So there, Jesus is not only this king of David, he is the one who helps the poor. Det er ikke bare at han er sønn etter David og har arvet kongeriket, men han er også den som hjelper de fattige. He does not only promise heaven, but he is here to reform life, to reshape it. Ikke bare det at han gir løfter om himmelen, men han er også her for å omdanne og omforme livet. To make it fair. Til å gjøre det rettferdig. And then comes John. Og så kommer jo Johannes. John writes late first century. Ja, Johannes skrev sent på det første århundret. He knows about the three written narratives that are before him. Han vet og kjenner til de tre forrige som har skrevet de andre And he evangeliene. gives a final stroke to the picture. Så han kommer med sitt siste pennestrøk. So he gives a lot of beauty into the narrative. Så han kommer jo med mye skjønnhet og vakkerhet. A lot of fine talks, a lot of fine stories. Og mange flotte historier. Mye fint snakk. He brings a lot of color into what Jesus says. Han kommer med veldig mye farve på det som Jesus sier. So he's there to sort of complete the story about Jesus. Og han er der for å på en måte fullføre siste verket, og legge siste hånda på verket om Jesus. He writes about all the people that live on earth. Han skriver om alle mennesker som lever på jorda. And he's basically trying to point to the spiritual meanings of the historical events that the three Gospels talk about before him. Og han peker jo på betydningen i den åndelige betydningen på disse historiske begivenhetene som har skjedd når Jesus holdt. Now, I will finish this lecture with the idea that the four narratives are actually four portraits. Jeg skal avslutte denne seksjonen med å fortelle at disse fire portrettene, The four gospel stories are actually equivalent to four artists painting one and the same image that poses in front of them. kan du sammenligne med fire forskjellige malere som maler det samme bildet, ett og samme bilde. I have studied arts before I studied theology. Jeg har også studert kunst før jeg studerte teologi. And I had a lot of people pose in front of me, and I had to make a sketch of their face. Og jeg hadde mange mennesker som satt som modeller for meg, og jeg måtte da tegne de. And I have done this in a group of many other students who studied arts as well. Og jeg har gjort det også med mennesker i grupper som også studerte kunst. And you know, it's very interesting when at the end of the painting session we compare our sketches. Og det som er litt artig her, det er jo det at når denne sekvensen er over, så sammenligner vi det vi har malt ut ifra ett bilde, eller en modell som har vært framfor oss. When you compare portraits, there are obvious differences. Ja, når du sammenligner portretter, så er det for store forskjeller. You see, modern Christians have lost this idea. Så du forstår det at den moderne kristne, den har mistet en forståelse, en tanke. They think that the Gospels are four photographs. De tror at evangeliene er fire fotografier. But photography is an exact representation of the given reality. Men et bilde er jo det eksakte bildet av det som er virkelig. But the portrait is an artistic interpretation of what is there to be seen. Men et portrett, det er jo et
kunstnerisk uttrykk på hva som har vært der. This is the idea of portraits explains the differences, the obvious differences, and sometimes confusions between the gospel stories. Og ideen med portretter, det er jo det som på en måte viser forskjellene, og som kan også være forvirrende for det som fortelles om evangeliet. Jesus allowed 4 people to make a portrait of who he was. Jesus han tillater 4 personer til å tegne et portrett om hvem han And var. he allowed them to interpret him in their own way, in their own style. Og han tillater dem til å tolke seg selv ut ifra det de Now, så og opplevde. Mark made a fast sketch with a pencil. Markus han gjorde en rask skisse med sin blyant. Matthew and Luke brought some water in the colors. Og Matteus og Lukas de kom med litt farve, litt vannfarve inn i det bildet som Markus skisserte. But John is the true oil portrait. Mens Johannes, han den sanne With a oljemaleren. lot of color and very richness. Men med, Very much richness into the image. med mye rikhet og masse farver og dybde. That is why John is there to enrich what has been painted before him. Det derfor Johannes der for å sette sitt penselstrøk på det som tidligere blitt And fortalt. complete the image of who Jesus is. Yes. Og fullføre det bildet som Jesus